Thank you.
Thank you.
Thank you.
Aftenbladet NO gratulerer alt om kampen, blant annet leser Børsen 10 mener at dagens beste innspiller Sjøheim Harald Nilsen Tangen. Og forhåpentligvis er det siste gang vi har et tilskuertall lavere enn 10 000, for i dag er det 9 932 solgte billetter til kampen.